følge med på han da. Hvem da? Bilen eller han, Tanner? Gubben, vel? Hva skal vi kjøpe gubben? For det er han som sier fra. En skjørt, eller? 5, 4, 3, 2, 1, kjør! 100, 2 høyre, 150. Til varning, en venstre i veidelet. Gjentar en venstre i veidelet her. Ja. 150, 3 høyre, 200. Thank you.
tredjedele. 100. Det var egentlig en jævlig artig etappe. Knot og fart. 3 høyre 50. 4 venstre 100. Venstre.